Han broder Gabriel, han foreslo til meg at jeg skulle fære til en plass som heter Tempsin. Ja, der var det en gammel nonne som heter Maria. Hun bodde alene der. Dit skulle jeg dra, sa han. Og det er jo greit. Det er faktisk alle tiders, for ro og fred. Men jeg vil ikke i kloster, ikke sant? Hva du mener? Hva er det som er bedre enn kloster? Det var egentlig meningen jeg skulle prøve å komme inn på en nattklubb her. En av verdens vanskeligste nattklubber å komme inn på. Man må være så kul der for å bli sluppet inn at det er nesten ikke mulig å være det. Altså, Madonna fikk nekt. Pilgrim Express, er det det jeg er blitt? Etter møtet med han der bobilmunken, så skjønte jeg jo at jeg ikke var en vanlig bobilturist. Jeg forstod at jeg var en del av noe større, men jeg visste ikke helt hva. Jeg visste at jeg måtte gi meg hen til strømmen og la meg bli ført ut i det som skulle bli mitt nye liv. Lite kunne jeg vite at strømmen kom til å føre meg ut til verdens kuleste nattklubb i Berlin. På veien dit dro jeg innom flere klosterbyer, men alle klostrene var stengt og munkene sov. Livets vann er i bevegelse. Jeg var full av kraft og vitalitet. Jeg ville gjøre godt. Jeg ville være vann. I Berlin så jeg de samme hjemløse som fikk meg til å rømme fra Lübeck. Jeg tenkte at jeg måtte gjøre en hellig gjerning, men verden latterliggjorde meg og gjorde forsøket mitt til en fiasko. Og da ville jeg hevne meg på min fiasko og leve det folk kaller livet, dra ut på Berghain og danse techno hele natta. Får se da. Det er jo en test. Det er derfor jeg gjør det. For å se hvor kul jeg egentlig er, liksom. For å få det på en måte formalisert. Men før jeg kom så langt, så fulgte jeg rådet til han bobilmunken og dro til et bortgjemt kloster med en ensom nonne, hun Maria. Yes, da var vi ankommet klosterkirka i Tempsin. Etter det jeg forstår, skal det være en hellig kilde her. Så munkene hadde stor suksess når de helbreda syke. Det er morgenbønn klokka 7:30 på morgenen. Dessverre for sent. Middagsbønn klokka 12. Det er dessverre for sent. Det er ganske streng struktur. Jeg vet ikke om det er noe for meg, liksom. Her er det åra et labora som gjelder. Men det er jo stengt da, så jeg bare kjører videre. Sorry, Maria, men jeg fant deg jo ikke. Og innerst inne hadde jeg kanskje heller ikke så veldig lyst til det. Og jeg synes det var mye mer spennende det jeg fant dagen etter. I dag da jeg våknet opp i Plau am See, så kunne jeg ikke tro mine egne øyne. Det står en Talento prikk lik utenfor. Med rosa sengetøy. Hva kan det være? Kan det være datteren til Maria? Talento for 2. Utrolig. Den andre Talentoen, den har til og med en blomsterpotte inne i bilen. Dette blir bra. Egentlig skulle jeg bo i nabobyen, men det var ikke noe plass i herberget der til meg. Så dro jeg til denne plassen, klosterlandsbyen, Dobin. Det var ikke planlagt. Munkene søv sikkert nå. Så det er bare å trekke hjem og kanskje komme tilbake i morgen. Nicht viel los im Moos. Hva? Du spør hva som hendte med Maria i Talentoen? Neida, for å si det sånn, bilen hennes var veldig vakker. Jeg som holder meg for å være en åndens mann, må jeg skjemmes over å være svak for skjønnhet. I grunnen en fin plass å overnatte her. Reinsberg. Når man åpner opp døra på morgenen, så ser man rett ut i skogen. Og det er jo herlig. Yes, da begynner vi å nærme oss Berlin. Første sommerdagen, 24 grader. Jeg skal koke meg en kaffe. Det er den siste Evergood-kaffen. Så går vi over til sveitsisk Mövenpick. Altså noe sånn som måsepikk. Sånn som måsepikk, ja. Når måsen gjør sånn, så er det et Mövenpick. Da var det bare å kjøre på. Det er strake veien inn til Berlin. Jeg var forresten innom en camping og fikk taksert Talentoen. De sa jeg kunne få rundt 7000 for bilen. Og det er jo bra, i og med at jeg bare ga en brøkdel for den. Jeg er jo glad i en god handel, og i cash. Jeg liker cashflow. At du kjører rundt med en formue. At du så å si kjører rundt i din egen bank. Det er verdt å tenke over det, og sette pris på. Du vet, når du av og til engstes over dalende kronekurs og inflasjon, og alle de der sorgene som man en gang har i livet, da må du bare tenke at det allikevel er lenge til du må pantsette skjorta.
Dann sind wir in Berlin angekommen. Und das war sehr stressig. Altså, vi kommer til Berlin, og jeg vet ikke jeg, som en fytti rakkeren, altså hvor stressende det egentlig med sånne storbyer, å kjøre i dem. Egentlig så burde jeg bare holdt meg hjemme, rett og slett, altså i Nord-Norge. Er du sikker på det? Berlin er jo kjent for å være et sted der man lever livet. Babylon, Berlin, liksom. Du hørte om det? Syndens by. Det har den vært helt fra 20-tallet, og sikkert før det. Her er det litt av hvert å drive på med, hvis du er villig til å gå all in. På diskotekene finnes det dark room, et rom med mørke i, hvor man tilfredsstiller hverandre, upersonlig som spøkelser. Ja, da skulle jeg fære ut og prøve å intervjue noen folk i Berlin. Høre hvordan Berlin og hvordan folk har det her, hvordan folk lever her. Ja, jeg må vel også legge til at dette var hjemløse. Planen min var liksom å gi et autentisk innblikk i de delene av bybildet de fleste ikke ønsker å se. Så jeg har nå vært og kjøpt en pose med godsaker. Altså, det er en bestikkelse, men samtidig så stikker det meg i hjertet å se at mennesker fortsatt lever på gata. Så derfor hadde jeg tenkt til å gi dem litt mat og litt spenn, hvis de er interessert i å si noe til meg. Og det var ikke lite vanskelig heller, et sånt oppdrag. Men det fant jeg jo først ut etter å ha prøvd. Det ble jo fiasko. Og siden jeg har en sånn maratondag i dag, så tenkte jeg at det var best å starte her på det olympiske stadionet. Det blir en lang tur i dag. Jeg ser det ut som det har vært en, men jeg har ikke sett den. Jeg vet ikke hvor de er hen, de hjemløse. Når jeg leter etter dem, så finner jeg dem ikke. Her burde det være noen bak hjørnet, men nei. Jeg har fortsatt all maten i posen. Selv om det kryr av hjemløse i Berlin, så var faktisk det første virkelig sultne vesenet jeg så en kanin. Vel. Jeg så en fyr som satt på en parkbenk der, tullet inn i forskjellige tepper, et eller annet, og hadde noe sånn skjerf rundt fjeset. Så var det veldig pinlig da, men jeg måtte jo omsider spørre ham på en slags høflig måte om «Entschuldigen Sie die Frage, aber wohnen Sie etwa auf der Straße?» Men han svarer ingenting. Han sa ingenting. «Sprechen Sie vielleicht kein Deutsch?» Han sa ingenting. «Entschuldigen Sie die Störung?» Så dette kan bli vanskeligere enn jeg først trodde. Seierssøyle. Jeg vil så gjerne snakke med folk og føre intervjuer. Jeg vil så gjerne at de hjemløse skal åpne seg og fortelle historien sin. Fortelle hvordan det er å bo i skyggen av seierssøyla. Og så finner jeg ingen. Eller jeg finner en mann som ikke kan prate, og som stirrer livløst ut i lufta, surrer inn i flere skjerf. Det er nesten som det er noe feil med flowen, som man går bakover og ikke fremover. Er det sånn når jeg kjører talentoen også? Jeg har uansett ikke noe valg. Her er det bare å flyte med. Denne strømmen er for stri for en vanlig styrmann. Der tok han meg rett og slett en lunsj selv. Jeg finner jo ingen. Den berykta Brandenburger Tor. Vel, han er mannen med tralla der. Også en uteligger. Han ønsket ikke å ha noe intervju. Ikke engang for 10 euro. Det var for pinlig for han, det var for personlig, sa han. Han hadde vært en stund på gata. Det var ikke et fritt valg, sa han. Hva er det egentlig du tror du gjør? Du byr 10 lusne euro, og så vil du kjøpe til deg livshistorien til de mest utstøtte i samfunnet. Det var ikke spesielt fintfølende. La gå, så var det kanskje veldig naivt i stedet. Jeg tror det går dårlig med det her prosjektet mitt. Vi får bare prøve en ny type stil. Vi må bare slutte å kreve intervjuer. Du kunne jo i stedet bare ha spurt dem om de ville si noen ord om Berlin, i stedet for å be om at de skal fortelle om den såre situasjonen de er i. Men det aller beste er jo bare hvis du gir dem uten å tenke på at du selv skal oppnå den og den fordelen av det. Gjem en 100-rings i brødposen og gi dem en gave, uten å kreve noe tilbake. Altså, jeg gikk bare bort til denne vogna, så kakket jeg på og spurte jeg, «Ist jemand da zu Hause?» Det var en fyr der. Han reiste seg opp, og så ga han denne posen, så sa jeg, «Bitte essen Sie nicht alles, denn da ist ein Zehner drin». Så ble han veldig glad. Jeg tror dessverre det er sånn jeg blir nødt til å gjøre det, for det står jo skrevet at den venstre hånda skal ikke vite hva den høyre gjør.
neste offer for min vennskapelighet. Jeg spurte om han ville ha en gave. Han ville ha en gave. Jeg spurte han om han likte søte ting også. Han likte det også. Da fikk han 2 brød og en 10. Nydelig østarkitektur. En pryd for folket. Likhet overalt. Vi har ankommet Alexanderplass. Stop Wars, sier de på husene sine i Berlin. Det er ikke akkurat sånn de som startet kriger hører på det. For så vidt er det her sannsynligvis Karl Marx allé. Og det er partibonsene på det. Jeg trodde først at det var noe helt annet som foregikk her. Folk som bodde på gata. Det var det altså ikke. Bak der er det også et hus. Det ser ikke så bra herifra. Han der mannen der borte, han holdt på å skremme livet ut av meg. Jeg kom og skulle gi han et eller annet, og så bare skreik han ut. Stopp! Kjenner du til det her spillet du også? Så begynte han å spille et slags spill med meg. Det var veldig, veldig skummelt, så jeg måtte bare fære med en gang. Men det var nå en annen dame som ble fornøyd når jeg var la noe bort til henne. Hun var veldig snill, smilet mye og kom fra Litauen, sa hun. Og så opp i posen, så var det favorittgodtet hennes, og da ble jeg fornøyd. Det er godt å gjøre godt, og det er godt også at PGX-episodene er blitt kort. Men det er jo litt tungt å ikke ha jobb og så for å gi bort pengene sine. Men du skal jo gi av din fattigdom, og den som ikke gir, han tar. Og det regner og tørker, og elva, hun flyter. Hvem vet, kanskje blir vi rik når hun flyter ut i havet. Her på Heidelberg plass ble jeg kvitt mine siste varer. Jeg fikk gitt bort alt jeg hadde, men jeg klarte ikke å få et eneste intervju. I stedet fikk jeg en lærepenge, da jeg skjønte hvor sårt og vanskelig disse menneskene egentlig hadde det. Og jeg skjemtes, for jeg hadde vært så naiv og trodde at jeg kunne sko meg på deres elendighet, som om de var youtubere. Det er ikke så lett heller å intervjue fremmede mennesker, og være en youtuber. Så jeg har ganske mye arbeid foran meg hvis jeg skal bli sånn som Harald Balder. Det er et slit å lage videoer. Jeg vil heller dra ut på livet, som de sier, fær ut på fest. Det er bedre det enn både YouTube og munkegjerninger, føler jeg, i dette øyeblikket. Det er dit jeg driver, det er dit jeg strømmer, en nærmest elektrisk strøm, en beat som vil ha meg til å danse techno hele natta igjennom, og aldri stoppe. Det var egentlig meningen jeg skulle prøve å komme inn på en nattklubb her. En av verdens vanskeligste nattklubber å komme inn på. Det heter Berghain. Man må være så kul der for å bli sluppet inn at det er nesten ikke mulig å være der. Altså, Madonna fikk nekt. Vi får se da. Det er jo en test. Det er derfor jeg gjør det. For å se hvor kul jeg egentlig er, liksom. For å få det på en måte formalisert.